Hello everybody! Hello! Men hvertfall, welcome to my channel. Nå det liksom, jeg tullet med det her hver gang vi har video. Nei, det min kanal. Jeg gjør det bedre enn det. Og nå har vi faktisk hver vår kanal. Vi skal reagere på årets para-deltagere. Vi som de veteranene vi er. Oh yes. Her nå kommer vi til å reagere på portrettintervjuene til folk, altså der de står alene og snakker litt om seg selv, på min kanal. Og så kommer det en video på Morten sin kanal der vi reagerer på en episode. Så nå skal vi liksom få et inntrykk av det gjennom videoene, og så får vi se hva vi syns når vi ser de faktisk på TV da. Så da er det her del 1, og så kommer del 2 på min kanal. Ja. Mitt navn er Aksel Klaude. Jeg er 21 år, og jeg er fra Oslo. Når jeg skriver meg selv, så vil jeg si at jeg er omgjengelig. Omsorgsfull og snill med alle. Har mine prinsipper. Det er to ting jeg hater, og det er mobbing og urettferdighet. Hvis det skjer på TV, så kommer jeg til å si ifra. Jeg har mine prinsipper, som sagt. Ja, fornuftig type. Jeg vil jo si at jeg er flink med dame nå. Jeg har jo vært single hele livet. Kommer vel snart, da. For meg også. En eller annen dag. Personlighet er det viktigste. Det er viktig at hun tar litt igjen, da. Tar litt ben mellom nesa. Ikke ben mellom øra, som tidligere folk har sagt. Har noen virkelig sagt det, tviler jeg på. Du har ikke bein mellom nesa heller. Det er virkelig litt, og... Bein i nesa. Og man må være litt tett i tett med alle, okay. Så... Selvfølgelig kan man bli litt irritert og litt lei av folk, men da må du bite seg selv i tennene. Bite deg selv i tennene? Jeg skal ikke ha sett det. Kribbel til mat. Det er fikset. Du skal videre i livet. Ja, jeg har sett det her. Uten at du skal bli pornostjerne, men det skal jeg ikke. Jeg skal holde meg liksom det gjør. Han kjenner godt som pornostjerne. Ja. Ja, han virker jo for så vidt oppegående, da. Altså, ja, han virker hyggelig. Jeg gjør det. Men jeg har sett verre. Ja, jeg synes ikke han var noe ille. Nei. Men det var, jeg synes portrettet, det var litt vanskelig å få noe inntrykk av han, egentlig, på det portrettet der. Men han virker som en hyggelig fyr. Det var bare litt morsomt at han var fra Oslo. Jeg er fra Tromsø. Ikke? Kommer han til å komme langt? Ja, det tror jeg. For jeg tror han er en fyr som kan bli likt, da. Ja, jeg tror han kan bli likt, men jeg tror han kan bli lett å stemme ut også. Tror du det er vinnerne på Paradise Hotel 2020? Nei. Teamer. Jeg heter Emil. Jeg er online og snakker i kamera. Det er jo helt feil, jeg skal ikke si kamera. Det ser ikke ut. Ok. Jeg heter Emil. Jeg er 20 år gammel. Jeg kommer fra Sandnes, men jeg studerer... Hvor faen, vi er også der, unge vi var med. Snakk som vi er 50. Ja, vi gjør det. Så liker folk min veldig godt, eller så har folk ganske mye mot meg. Jeg er veldig mye, snakker veldig mye, veldig ut av den. Jeg hjelper jo etter. Har så mye å få ut hele tiden, og jeg har så mye mening også. Og jeg mener at jeg alltid har rett. Jeg har hatt oppvært og sånne meg ut, og så snakket til meg selv, og så bare tenkte jeg, nei, jeg får bare hjertet med han. Han kommer ikke til å merke uansett, og det gjør jeg jo heller ikke. Plutselig så har jeg snakket en stein i to timer, uten at jeg merker selv. Jeg har jo vært single i 20 år. Visste seg hvor strømdammen min er. Langt, brunt, rett hår. Veldig pent ansikt, veldig stort, tydelig smil. It's curly. Veldig naturlig jenta. Jeg har ikke lyst til at strømdammen skal komme inn på Paris Hotel. Jeg kan jo fort bli betatt av en sånn jenta. Veldig fort. Og det er helt dritskummelt, synes jeg. Jeg følte han hadde veldig lik dialekt som regnskapsføreren min, og da ble jeg liksom automatisk litt glad i han. Jeg tror han hadde vært skikkelig klovne. Ja, jeg har verdens beste regnskapsfører, og jeg fikk litt sånn lyst til å gi han Emil en klem når jeg hørte han prate. Men jo, han der tror jeg egentlig kan bli godt likt på hotellet, hva tror du? Jeg tror det. Men det er liksom... Det kommer ikke jævlig mye an på hvem det er du er med, på en måte. Men jeg tror han kommer til å gi mye liv da, til casten. Det ser ikke for meg at det der er vinneren av Paradise Hotel, eller? Jeg heter Hanna, og er 21 år, og kommer fra Tromsø. Altså, høres vi nordlendinger så dust på TV? Man får høre nordlendinger at man kan høres veldig sånn sur ut, fordi tonefallet er veldig sånn rett frem. Jeg går liksom ikke rundt og smiler hele tiden. Så jeg er bare sånn... Restless bitch. Restless bitch? Det gir jo ingen mening om å si noe. Ja. Restless bitch? Basically. Resting bitch face er en ting, men restless bitch er noe. Jeg kan... Men... Å, herregud, banner det så mye. Kan det? Ja, sånne ting. Sånne ting. Det er så typisk nordnorsk, eller tror du det blir en sjukt opplevelse, som jeg gleder meg veldig mye til. Jeg tror bare det blir sinnssykt artig.
det blir gøy å møte nye folk, og liksom sol og varme, og bare positivt, altså. Positivt innstill til det som venter. Det var varmt. Jeg trodde det her skulle være inne. Ja, da tok du feil. Men ser jeg sånn svett ut i ansiktet? Absolutt ikke. Ok, bra. Jeg tenker at det er på tide at det kommer inn en annen person fra Tromsø enn Christian René, fordi han har jo tatt sånn 17 sesonger. Du var jo der. Ja, men det her er Tromsø Tromsø. Jeg heter Christian René og kommer opp fra kake. Hvor mange ganger har jeg vært med deg? Nei, sikkert 70. Jeg tror hun kommer til å lage litt drama. Jeg vet ikke, jeg synes hun virker litt kjedelig, ja. Nei, jeg ser på meg at hun kan være litt sånn skummel nordlending, sånn. Ja, men hun også... Hva faen sier du om meg? Hun ser jo skummel ut, men hun er ikke skummel, for vi er jo bare sånn. Hun så jo ikke skummel ut. Ja, hun høres så skummel ut. Hun ser at hun kommer til å være mye involvert i drama. Jeg tror hun sier noe... Jeg tror liksom hun sier ting sånn som det er, da. Mm. Hvis hun føler noe, så føler jeg at hun kommer til å si det, og når man er sånn person, så føler jeg at man kan komme litt i drama, for man klarer liksom ikke å svelge den kamelen som man sier det heller, og så blir det dårlig stemning. Jeg tror heller hun er den som bare la den fade ut. Tror du det? Jeg tror faktisk det. Det blir spennende å se. Hvor langt tror vi henne kommer da? Det der enten kommer langt, eller så ryker hun fort. Mitt navn er Ida, jeg er 21 år gammel, og kommer fra Grand. Jeg hadde jo vært på intervju. Hadde du? Jeg vil si jeg er fornøyd med egentlig ut henne. Jeg kan se ganske dum ut, men jeg vil si jeg er ganske smart. Altså, ikke sånn veldig smart, men... jeg vil si jeg er en veldig glad person. Jeg er ganske sta, og jeg liker å få ryggene min. Vi spurte jo så sinnssykt mye spørsmål på denne Paradise Audition, og hun kunne ikke svare på noen ting. Hun var sånn, nei, jeg vet ikke. Det var sånn, ja, 7+7, nei, ikke spør meg matematikk, jeg kan ingenting. Vi sitter her, hva faen er det du sier? Nei, hva skal man si? Jeg synes du virker som en søt jente. Jo, hun er jo veldig søt og hyggelig, liksom, men det var litt vanskelig å få inntrykk av, hvertfall når vi hadde på intervju der, for det var liksom alt hva jeg vet ikke, eller kan ikke, eller ikke spør meg om det, så det var litt sånn, ok. Mm. Hun, jeg tror hun er sånn glad laks, som er liksom gøy å være rundt, så hun likte jeg. Så jeg tror hun kommer langt. Mm. Hei, jeg heter Jenny, jeg er 23 år og kommer fra Bergen. Hei, ja. Utseende er veldig viktig for meg. På kroppen er jeg mest fornøyd med øynbrynene mine. De er masse bra der. Ja. Drømmemannen min har baby face, tent kropp, fint hår og ingen skjegg. Ikke en typisk mann. Som er andre enn... En, altså, en gutt som ser ut som han er 12 år fanget i en voksen guttekropp, da. Mannekropp. Ja. Med mann. Men jeg husker. Hun var bare med, da. Jeg så ut som en baby da, Johan. Men jeg klarer også å stenge av følelsene mine hvis jeg trenger det. På fest er jeg midtpunktet. På skjegget er jeg den aller beste. Så det er bare en slurk, så jeg drinker nede. Så det kan fort gå litt skjeis når det drikker. Ja, jeg tror hun var kjempesøt, ja. Veldig hyggelig. Det var, jeg vet ikke, der også, samme som han Aksel, synes jeg var litt vanskelig å få noen ordentlig inntrykk fra det intervjuet. Men det virker som en veldig hyggelig jordnær oppegående jente. Ja. Jeg tror hun kan komme langt, ja. Jeg ser på meg at hun Jenny også kan havne i en finale. Ja. Kanskje. Tror det. Karl Fredrik, 20 år, kommer fra Larvik. Jeg har holdt på med skating i 10 år. Jeg har fått masse sponsorer og dratt rundt om i verden, egentlig. Jeg er jo en av Norges beste, liksom. Jeg skulle beskrive meg selv. Jeg er i hvert fall ikke smart, skal jeg si. Jeg har aldri gjort det dumt, tror jeg. Jo, da er jeg. Å, fy faen, da er jeg. Men jeg sier, jeg har gjort masse dumt, men jeg er ikke bad, liksom. Det er ikke bad. Jeg er ganske positiv, egentlig. Men de fleste har sett meg tenkt at det er ganske negativ også. Men det er at hvis jeg er med andre, så er jeg sånn at jeg er positiv. Han der kommer til å komme så langt. Jeg tror han kommer til å komme langt, men jeg tror ikke han er vinneren. Jo, fordi... han der er fort vinneren. Nei, nei. Fordi Paradise har hypet både han og hun...
jenta. Jasmin. Jasmin. Så mye, og det sånn typisk, alle de hyper vinner ikke. Men de kommer til å komme langt, ja. Så han der tror jeg enten fjerde, tredje eller andre plass. Jeg tror han og Jasmin kan stå i finalen. Synes han virker som en lettest fire. Ja, han virker veldig hyggelig, men det var litt vanskelig å få noe sånn... Jeg vet ikke, noe... Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg synes det var litt vanskelig å si noe om han, egentlig. 21 år fra Gran! Ja! Fra Gran? Så du? Hva skjer da? Hva skjer med tomater? Så sier jeg kanskje noe funnig ut til han, og så begynner alle å le. Så jeg enda noe mer morsomt, og da ler jo alle sammen. Hvis du skjønner. De går jo også braless i vannet. Jeg har en jobb som flymekaniker. Jeg må være ganske smart for å drive den jobben. Det er en god jobb, da. Jeg sitter på masse fag, men det her er jo kjempedustopp. Nå bare gjør så mye rare ting i fylla. Det er jo helt idiotegnet. Så jeg tror jeg har mistet mange hjernesetter siden skolen, altså. Jeg er bare en idiot som er smart, egentlig. Så jeg er litt følelsesmenneske. Hvertfall før så ville jeg ofte mest bare grine og sånt. Men nå så klarer jeg det å bli mer sur. Hvis det er jeg som tar jenta mi, ass, da får han kjeft. Da smitter jeg på meg sånn. Det var sangen. Det må du ikke ta med. Du er så sær, liksom. Er det du som bestemmer det? Hallo! Han har blitt en av mine favoritter. Han er årets klon, 100% årets. Og han er liksom sånn som han, Mathias, som var med for noen år tilbake. Han der kommer til å komme langt, for at, så han bare er der. Tror jeg. Tror bare han bare kommer til å liksom, ingen ser på han som en trussel. Nei, han tar sikkert veldig mye plass, men det er på en positiv måte. Ja. Jeg tror bare han blir en sånn klon som bare kommer til å... Nei, han ser at han kommer til å komme... Han er ikke vinner, tror jeg ikke. Men han kommer til å komme langt på grunn av at ingen ser på han som en trussel. Og jeg tror han liksom blir litt kompis med alle da. Mm. Så ingen vil liksom ha han ut at han kanskje er litt delt da. At han står i midten da, av to allianser. Så ikke folk ser på han som en særlig trussel. Å, herregud, jeg skal ta høy lyd. Jeg heter Jasmin, jeg 21 år, og bor i Oslo. Jeg snakker fransk da, jeg jo fransk. I menage, jeg i Mexico, jeg har vært en super mamma. Det beste du vet, det jo fransk. Hæ? Man liker en type, så havner man alltid med en helt annen type. Men i bunn og grunn så er det vel høye gutter, brunette, brun-grønne øyne. Ja, kroppfaksmusikk. Jeg vil nok si at jeg kanskje er den som styrer og ordner og leder litt. Liker å ta litt styring. Jeg kommer ikke til å ha sex på hotellet i det hele tatt. Jeg føler alle som sier er så fast bestemt på at ikke skal ha sex på hotellet, har sex på hotellet. For når vi hadde intervjuet, så var det på en måte hun vi fikk best inntrykk av da. Ja, men jeg synes hun virket veldig... jeg synes hun virker veldig voksen, oppegående og veldig jordnær. Nei, jeg tror hun er en veldig snill jente, men hun kan jeg se på meg at folk vil ha ut etter hvert. Hun er absolutt en av de største truslene. Ja, det er fordi jeg ser på meg at hun kommer til å liksom, hun kommer ikke til å skli gjennom programmet i det hele tatt. Hun kommer til å ha mye liksom sånn folk som vil ha henne ut da. Ja. Og jeg tror hun også kan være involvert litt i drama, på grunn av at jeg ser på meg at hun har en veldig sterk personlighet og sier ifra. Og som hun sier selv, at hun liker å få ting på sin måte, så jeg kan se for meg at det kan bli litt drama. Jeg heter Sanja, jeg er 24 år og kommer fra Strømmen. Wow. Jeg danser pole dance, og mottoet mitt i livet er nok alt som kan gjøres, må gjøres. Jeg vil bare være single og leve livet og ha det gøy. Altså, jeg gir jævla mye faen, kanskje. Jeg vet ikke faen, jeg! Altså, jeg er en liksom flørtejente. Jeg synes det er kjempegøy å flørte litt. Det er både gutter og jenter og alt er innenfor. Jeg er bifil. Jeg liker maskuline jenter og feminine gutter. Jeg håper det kommer noen ekte maskuline jenter. Du. En måned uten sex synes jeg er ganske lenge faktisk, så det er jo mulig at det må skje nå. Jeg trenger litt menneskelig kontakt.
vet ikke om jeg en kåt person. Ja, Sabina, Sabrina. Sania. Virka, ja, hun der tror jeg kommer til å lage veldig mye liv. Hun der, ja, pole dancer, nei. Hun minner meg på den dansegreiene. Hun minnte meg i noen øyeblikk om Sof. En blanding av deg og Sof. Hva synes du? Jeg bare ser på meg. Jeg vet ikke hvorfor jeg danset Sof mye eller et eller annet. Jeg bare tenkte på Sof med en gang jeg så de her psycho movesa. Kan du sånn? Nei, absolutt ikke. Nei, hun tror jeg kommer til... Jeg likte henne veldig godt. Jeg liker at hun åpen og ærlig. Jeg liker at hun bare eier det at hun Hun jo gutteversjonen av Martin, kanskje. Gutteversjonen av Martin? Jenteversjonen, kanskje. Mista lova, lova, lova. Mista lova, lova, girl. Mista lova, lova, lova. Mista lova, lova. Hjemme kom. Jeg kommer fra Orkanger. Jeg er 21 år, og jeg livsnyter. Kan du komme fra Orkanger og oppføre deg sånn som det er? Jeg er bare for å vise et flott ansikt på TV-en, for man trenger ikke å være rakettforsker for å skjønne at det ansiktet her hører hjem på en TV. Jeg er veldig glad i damer, og jeg får som regel hva jeg vil. Jeg er veldig glad i sex. Nei, hvor får de på at du gjør det som er? Herregud, så klart. Herregud. Nei, det her introen tror jeg klarer, jeg vil si. Han er der, det der skuespill. Ja. Han der overhovedet ikke så nær når du møter han. Har du møtt han? Nei, men jeg ser det. Det er brorsan min. Han blir ikke klar å holde den skuespillet der, hvis han skal være jo lenger på det. Det kommer aldri til å klare. Det der føler jeg, han går veldig inn i en rolle fra folk skal prate om han. Og blir liksom sånn, å fy faen, hva han sier og kvinnesyn og bla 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 bla. Det her er 100% en rolle han går inn i for at han skal få flere følgere da, vil jeg tro. Ok, jeg liker å tro det beste av alle, så jeg tror han er bedre menneske i virkeligheten. Det er 100%. Jeg nekter. Det der er en eller annen rolle for å få publisitet, og man ser jo allerede at det har funket om en gardestånd, har jo publisert han, og det har jo allerede blitt snakket om, så han gjør jo det her for å liksom... Jeg tror ikke han er sånn der i virkeligheten, og hvis han er sånn der i virkeligheten, så må han... Ja. Så er det jo jævla synd for han da, tenker jeg. Neste, hvem er det? Som person vil jeg beskrive meg selv som en litt snill og jordnær gutt. Som oftest kan jeg bli forhåndsdømt på grunn av utseendet, fordi jeg er ung og mørk og har en del tatueringer. Jeg får jo en del komplimenter da. Jeg trener en del, jeg er jo ok fornøyd med kroppen, og så er jeg veldig høy. Jeg har høyden med meg, og det er noe man ikke kan trene. Du har tret som faen, du bare... Utseendet åpner dører, men det holder deg ikke i rommet. Så det å ha andre egenskaper er veldig viktig også. Han ga godt førsteinntrykk på introen sin. Ja. Synes du ikke? Jo, jo. Men det er som når du... Jeg vet ikke, det er jo liksom man sier at folk dømmer han for utseendet. Og jeg tok meg inn det nå, for jeg dømte han litt før han begynte å snakke, liksom faen om det kommer en sånn der type, liksom. Gjorde du? Ja, jeg gjorde faktisk det. Ja, nei, jeg synes han virka hyggelig, gjorde det. Tror han har en god personlighet, tror han kommer til å bli godt litt inn på hotellet. Se på han der ryker ut i midten, ja. Ja, han er jo en som litt ryker. Hva skal man si? Casten virker bra. Ok, hvem var din favoritt? Jeg tror... Forløpig favoritt, det kommer til å endre seg mest sannsynlig løpet av sesongen. Jeg tror min favoritt er ut av godtene. Tror jeg må være Carl Fredrik. Og ut av jentene så blir det kanskje Jasmin eller Jenny. Jeg likte egentlig alle jentene ganske sånn... Jeg synes alle jentene virker veldig cool. Ja, det virker jo altså, ja. Ja, det var bare litt vanskelig å velge. Men jeg tror min står enten på Jasmin eller hun Sanja. Jeg tror de kan lage mye liv, og jeg tenker som de lager bra TV. Så en av de to jentene, liksom førsteplass, så er de andre jentene på andreplass. Jeg liker Martin, og jeg tror bare fra det jeg ser nå, så tror jeg kommer til å like Tobias utover sesongen da. Men hvis jeg velger en av de, så kanskje... Martin. Skriv gjerne deres favoritter, og hvem dere liker best, det har vært gøy å høre. Så snakkes vi på del 2. Ja. Ja, det blir en del 2-ish. Der vi skal reagere på... Oppfølger i hvert fall. Der vi skal reagere på første episode, eller andre, vi ser hva som er best. Første eller andre episode av Paradise Hotel, så trykk inn på linken under her for å komme til den videoen. Bye!
Bye. Bye bye.